Et av største problemstillingene i byggenæringen, det er avfallsvolum. Volumet er stort, byggenæringen står for ca. 40% av alt avfall i hele Norge. I år 22 så tok byggenæringen generert 2,2 millioner tonn søppel. I CO2 så er det ca. 8-9 millioner. Hvorfor oppstår det? Hvilken løsning kan vi ha for det? Problemet oppstår fordi det er kostbart for entreprenørene å håndtere avfallet. Det er kostbart å frakte, administrere det, selge, sitte på finn.no og selge varer, avtale, henting, levering. Dere gidder ikke byggenæringen å holde på med. Og da er det det vi tok tak i. Vi må eliminere de kostnadsdriverne for å skape ombruk i næringen. Et annet problem er jo avfallspyramiden. Øverst så må vi starte med å bestille mindre eller bestille mer konkret og presist. Så er det mennesker som bestiller på byggeplass, så vi må forstå at det kommer til å bli feil, det kommer til å bli endringer, det kommer til å bli feilbestillinger. Etter at vi må redusere og spisse oss på bestilling, så kommer jo ombruk før til slutt ned i trakta, så er materialanvending og forbrenning. Og det at byggenæringen i dag står og skryter over at de jobber med materialanvending, produsenter og grossister, skryter av at de bryter ned materialene, brenner det opp og produserer nye, det er ikke sånn kjempepositivt, altså. Det er mye bedre, i stedet for å kaste, få det rett ut igjen. Og så er det veldig mye entusiasme rundt her med ombruk, veldig mange ønsker å få det til, det er ikke mange som synes det er hyggelig å kaste kjempegodt materiale, men så er ikke noe økonomi for dem, det er ikke noe vinning for dem med å skape ombruk, fordi det er såpass tungvint, det er ikke noen som har tatt tak i det, og det er det vi så på. Så skal vi lykkes med ombruk, så tenkte vi at da må vi få en løsning som er selvbetjent, mobil og flyttbar, og det er det vi prøver å lykkes med sirkelshoppene med. Og så er det en annen problemstilling som går på her med at det er med mye hjem. Vi må ikke se bort ifra det. Det er utrolig mye som blir med hjem fra byggeplass. Den ukulturen, den må vi få bort med. Den må vi stoppe. Det er gammeldags tankegang. Så tilbake til det, hva vi egentlig har laget i Sirken. Sirken er en blanding av en teknologiplattform, en markedsplass, men også fysiske butikker. Her står vi inn i en ombrukssentral, en Sirken-shop, som er selvbetjent. Du kjøper på nett, får en kode, drar ned til en lokasjon via en Google-link på Maps, og henter varen. Du kan hente på natta for å hente på 17. mai klokka 12 på midnatt. Det spiller ikke noen rolle. Her får vi inn absolutt alt. Materialet som har ligget ut på en byggevareforretning, det har gått litt høl i plastikken. Proffkundene vil ikke kjøpe den type vare som er litt grå, når de kan få en helt ny, ren vare. Blir det liggende veldig lenge ut på en byggeplass, byggevarehus, og til slutt så må de bli kvitte. Da kommer de og leverer til oss. Vi selger varene for dem på vegne av byggevarehuset, så har vi skapt ombruk igjen. Andre eksempler, foringer. Det bestilles det og brukes enormt mye av. Her er det feilbestillinger. Når du skal bygge store ledelsesbygninger, så blir det feilbestillinger. Det skjønner vi. Sånn skjer. Vi tar imot. Få det ut igjen. Få det ut. Ombruk. Og så kan vi ta steget videre og snakke fra overskudd og til ombruksvarer. Det er jo der den store gevinsten er. Her ser vi et råfint laminatgulv. Entreprenøren la gulvet i alle leilighetene, og så viser det seg at det var feil farge på gulvet. Entreprenøren må rive opp og bytte ut det i henhold til kontrakten. I teorien så har de kommet til å kaste det. De frakter det hit. Vi pakker om det, sorterer ut det. Her har vi helt ny palle som skal direkte ut på en ny byggeplass på et ombruksprosjekt. Det er ombruk i praksis. Det fungerer sånn at Sirken er en nettbutikk, sirken.no. Du går inn der, sorterer hvor i landet bor du. Du finner varen som du har lyst på, du skal bygge deg en terrasse som dere skal legge sollokk på til sommeren. Kjøper du varen. Etter at du kjøper så får du tilsendt en kode. Drar du ned til lokasjon, taster du inn koden på kodetablo. Går du inn, henter varen, reiser igjen. Sånn er konseptet. Veldig enkelt. Du filmer hele tiden nå. Vi har jo bitt over ganske mye. Akkurat nå så er vi i Rørvik, Trondheim, Ølandet, Bergen, Oslo, Kaupanger, Stavanger snart. Fredrikstad skal vi åpne. Og sånn som det fungerer så er at alle som genererer overskudd kan opprette sin egen sirkelshop. Vi drifter plattformen og drifter teknologien og butikken. Men så er det dere som en næring som oppretter en butikk. Så alle dere kan ha egne sirkelshopper rundt omkring til dere. Og så er det mange som tenker sikkert at det er arbeidsomt å ha en butikk. Det er ikke med Sirken-konseptet, fordi det er selvbetjent. Innregistrering av varer skjer automatisk. Eneste forskjellen dere trenger å lære opp byggenæringen til, er at i stedet for å kaste i en blå kontainer, så tar dere og leverer det i en Sirken-shop. Enten en kontainer som dere har leid, eller en ombrukssentral, større ombrukssentral. Og så lenge vi gjør det selvbetjent, sikre at HMS-kravene, og at det på en måte er en butikk som er HMS-vennlig for selvbetjening, så er det langt innenfor.
og vi ser det går utrolig bra. Varer går ut igjen i markedet, omløpshastigheten er utrolig høy, og varer blir liggende veldig kort tid på lager. Vi hadde et eksempel der en vare hadde ligget ut på et byggevarehus i 6 måneder, og prislappen var justert seg lenger og lenger ned. Vi fikk den inn i Sirkenshoppen, vi plukket to lappene og prissatte den inn på nattbutikken, og den ble solgt i løpet av en uke. Til en høyere pris enn det byggevarehuset har prøvd å solgte den til. Det er for at vi har en helt annen kundegruppe. Det er den som er ute og jakter etter gode priser. Det er kundegruppen vår. Du må nå begynne å nærme seg 5 minutter. Her er et eksempel på Sirkenshop. 2 20-fots containere, spesialbygd, montert portåpning, så de plasseres ihop, så blir det dobbelt areal. Porten og kodetablå på utsida, grenreola, som tåler rimelig bra med vekt, ventilasjon. Jeg tipper lufta i Tromsø er litt jevnlik som i Trøndelag, så vi trenger litt ventilasjon for at trevirket ikke skal slå seg. Da har du en selvbetjent butikk. Det er det du trenger. Og så lenge vi sikrer, og det er Sirken sitt ansvar, vi sikrer høy omløpshastighet, at varene går inn, og fort ut igjen, så vil herre aldri bli fulgt. Det er det handler om. Vi må ikke være gjerrig, vi må ikke på en måte skal ha vri ut hver krone ut fra hver en vare. Det er mye viktigere å skape ombruk, få hverandre ut fortest mulig. Fin da. Kul. Grønn da, som Sirken. Takk.